Hei, jeg heter Øystein Eriksen. For 5 år siden grunnla jeg mobilselskapet OneCall for at folk skal kunne snakke billigere med hverandre på mobil. Mange tror at det ikke er mye å spare på å bytte mobilselskap, men det er det. En god del av dem som har byttet til oss har faktisk halvert mobilregningene sine. Mange tror også at hvis de bytter til et billig mobilselskap, får de dårlig dekning. Hallo? Hallo? Men det er helt feil. Ja, jeg hører det kjempe. Med OneCall er det både billig og du får god dekning. Nå har vi passert 200 000 kunder, og vi er veldig stolte over å ha Norges mest fornøyde mobilkunder. Men vi har selvfølgelig plass til mange flere. OneCall er billig og enkelt. Bytt til oss du også. Bestill nå på onecall.no.